Jeg heter Jørn Lierhorst og forfatter. Og jeg heter Hans-Jørgen Sandnes og tegner. Ja, nå har vi akkurat laget en ny bok om detektivbyrå nummer to, nemlig Operasjon Mumi. Det er en av de mest mystiske bøkene om Tiril og Oliver. Og det foregår på museet i Elvestad. Der kommer det nemlig en egyptisk utstilling. Hele museet blir gjort om til et sånt slags gravkammer, sånn at når du går inn på museet, skal du få følelsen av å gå inn i en pyramide. Men ganske snart så begynner det å skje en del ulykker inn på museet. En dame får et malingsspann i hodet. Det begynner å brenne i en konteiner. Og det er en som detter ned fra en stige og brekker benet. Det er bare noe av det som skjer. Og den som får skyld av alt dette her, det er den 1000 år gamle mumien. Det heter seg nemlig at den skal hevne seg på alle som tok den med fra Egypt og helt til Norge. Akkurat det med mumiens evn, det tror ikke Tiril og Oliver særlig på, altså. Vi sa at dette var en av de mest mystiske bøkene, og det er det på mange måter. Ikke minst er det nemlig sånn at denne boka, den lyser i mørket.